tre. Rune Sjølsen, du lærer på Høgskolen i Telemark. Ja, det er Notodden. Ja. Du har med deg en gjeng med freske ungdommer opp hit. Ja da. Hva er det de driver med? Neida, de her oppe, så har de først da, så har de da ledsagere. De ledsagere for utøverne på riderne og rideruka. I tillegg så har du studentene som jeg har med da, også ansvar og lederansvar for ungdomsgruppa her oppe. De går på utdanning som vi har på Notodden, en treårig faglærerutdanning i kroppsøving og idrettsfag. Og dette er tredje året dem sist. Det er også den siste obligatoriske praksisperioden i utdanninga. Men de har det moro? De har det moro. De har det veldig moro. Det er klart, innimellom så er det litt å ta tak her oppe. De blir slitne, men opplevelsen, det er moro. Veldig artig. De er jo viktig da, vet du, at de er allsidige. De er jo ledsagere på snowboard, på alpint, en stående eller på sitski, og i langrennsløpet. Da ønsker jeg lykke til, Runar. Jo, takk.